Miljøpartiet De Grønne var for bare noen få måneder siden en temmelig godt bevart politisk hemmelighet i Norge. I dag står vi sentralt i klima- og miljødebatten. Vi har klart å skape en debatt om det politiske landskapet i Norge, og vi vokser også for hver meningsmåling med kjempefart. Og den grønne bevegelsen er ikke bare i Norge at vi vokser, den vokser så å si i alle land, så er den grønne partibevegelsen på vei fremover. Og det gir oss kjempehåp for fremtiden. Så behøver vi ikke å gå lenger inn til Sverige for å se at Miljøpartiet De Grønne der er det tredje største partiet. I Europaparlamentet så er det en meget stor gruppe. I Tyskland er De Grønne sittende i regjering og har, tror det er 68 representanter i Forbundsdagen. Og det er Angela Merkel, høyrekvinnen, som la ned atomkraftverkene i Tyskland. Og det gjorde hun takket være De Grønne. Så vi er del av et stort, sterkt og fremadstormende grønt politisk samband i Europa. Det er veldig mange andre mennesker i land over hele verden som jobber for akkurat de samme løsningene der også. Så er det klart at summen av det vil monne i det store perspektivet, og det gir en veldig styrke. Dette valget er en helt unik historisk sjanse til å flytte miljø, bærekraft og klima inn i den norske rikspolitikken på en helt ny måte. Det er veldig viktig at dere hjelper De Grønne til å få disse sakene igjennom. Det er din helse det gjelder, det er helsen til dine barn og barnebarn, og det er den fremtidige verden. Så hjelp De Grønne til å få en stemme på Stortinget, slik at vi kan bli hørt. Så her skjer det historiske politiske endringer nå. Så det er bare å øse på med stemmer, så vi kommer inn med mange representanter på Stortinget.